Det var så på et punkt litt før stadion du leste opp der, Torgeir. Jeg har ikke noe punkt inne på stadion her nå. Det tøft bakken de inne I nå, så kommer det en liten flate, en sving, og så en ny kort, bratt bakke. Det jo folkefest de skaper de tre norske jentene nå. Vi har bare parkeret hele feltet og dra fra slik at tre røde drakter feier gjennom Nordmarka her helt alene. Ja, det den bakken her, og så har du den på baksiden av gratishaugen egentlig, bortsett fra den lille kulen du har inne på stadion. Så det bærer Marit Bjørgens vei, slik det ser ut nå. De andre jentene har jo trent så mye med Marit at de vet styrkeforholdet I en spurt. Passerer 28,6 kilometer der, 1,5 kilometer igjen cirka. Nå kommer det et lettere parti de neste 100 meterne. Ja, renner ned mot stadion. Nå har stadion rett I baksiden av bildet der, og enda lenger bak så har vi Oslo. Gjelder å samle krefter nå for Kristin, tror jeg, så prøve en siste gang I den brattkneika på baksiden av gratishaugen. Ja, tror du Marit tør å vente til deg inne på stadion, eller tror du også hun har lyst til å prøve I den bakken? Ja, det kan være, men det ikke noe behov for det, skal vi være ærlige. Nei, hun såpass mye raskere enn både Kristin og Therese, så hun har full kontroll, men for sikkerhets skyld så kan det være greit å avgjøre litt tidligere. Det kan fortsette kluss inne på stadion. Så vi også femmilsløpere har begynt å teste ski og varme opp så smått. Vi så Pietro Pile Kotrer for eksempel, som vant foran Tor Arne Hetland I 97. Og Kalla har parkert sine følgesvenner nå. Er halvminuttet foran de andre jentene. Vibeke ikke håpløst bak denne gruppa. Her kjører de ned og skal opp bakken på baksiden av gratishaugen. Det en halv kilometer igjen. Marit som hørte på deg, Jan. Ja, smeller ordentlig til nå, men jeg synes de andre jentene klarer å slå en bra de også. Men nå kjører hun bondspiker fra bånden av bakken her. Prøver gamle gode Bjørgen Rykke her. Skal det avgjøres allerede på baksiden her. Og se hvordan hun trøkker til etter å ha gått nesten tre mil. Nå forsvinner Steira, nå forsvinner Johaug. Nå det Marit Bjørgen som får en luke her. Men hun kjenner dette råkjøret også, Marit. Det ikke helt på toppen enda, men det like før. Ja, det blir mest sannsynligvis avgjort her. Marit Bjørgen. Blir det nok til at hun kommer løsa, eller skal de andre gli seg inn? Stilnet også, Marit, men... Ja. Hvis Kristin treffer med dobbelansen bort her, så kan hun klare å tette luka inn til stadion. Marit Bjørgen vinner jo en spurt mot disse vanligvis når de på baksiden, og nå hun 20 meter foran. Passerer med Holmenkollen, nye Holmenkollen I bakgrunnen. Skal bli den første vinneren I dette nye anlegget, men Kristin gir ikke opp. Har fått mange meter til Therese Johaug. Har en liten mulighet, Kristin, til å kunne gli seg opp I ryggen før de kommer inn I den siste kneika. Du ser at Marit går fort I paddingen der, men Kristin treffer litt bedre I dobbelansen. Det som gjør at hun nesten har utlignet det, den luka som var. Og Kristin kommer opp. Her, Kristin helt på baksiden til Marit igjen. Nå kommer det en ny kneik. Nå kan Marit slå om igjen. Men nå gikk faktisk Kristin bedre I lettpartiet enn Marit. Kanskje har hun litt bedre ski også. Kristin har jo tapt en del spurter opp igjennom tida, men nå blir det I hvert fall på seiersballen. Det det ingen tvil om. Oppløpet veldig kort. De glir langt inn på oppløpet. Det ikke mange meter de trenger å spurte. Det viktig å være først ned inn på oppløpet. Ser ut som ja, Marit skal få den fordelen. Det skal være fordel å være først ut av denne svingen Marit I øyeblikket. Det skal være en klar fordel. Ned bakken her nå. 150 meter igjen over broa. Så det slakt mot på slutten av oppløpet. Men Kristin har full kontakt med Marit. Blir egentlig helt opp på siden her nå. Slår Marit om igjen. Kristin taper ikke noe med klare på utfordrelet. Nå kommer Kristin opp på siden. Men Marit har de meterne hun trenger og vinner I kollen også. Og Kristin på pallen for første gang. Og det trippel norsk, ja. Og det blir tredobbel for Therese Johaug. Går inn og tar tredjeplassen. Hennes første pallplassering I Holmenkollen. For en dag for norske langrennsjenter! Var det en forsmak på VM her neste år vi har sett nå? En strålende fornøyd, Kristiansen.
bort hos de tre jentene. Ja, det var utklassing. Ja, det var rått løp. Fantastisk morsomt for jentene. Ikke rart disse jentene tok OL-gull i stafett så gode som de er. Og Charlotte Kalla gjorde et bra forsøk og har jo parkert gruppa som hun var sammen med helt opp til Frognersetra. Sterk siste 3-4 kilometer av Kalla. Det norske toget gikk da hun hadde et UL i motbakkene, men hun var rett og slett ikke sterk nok til å følge de norske jentene i dag.